med lippen. Vallkärring längst där borta. Martin Hagen är som får det. Han stiger hård upp och kissar där fjärde femman. Han är helt bra. Hur är det framför? Hur är det då? Ja,
Oh.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Bjerkehagen, så er det Solberg fra Ytter, Lasper Herman, se som drar for den armen. Så kommer grinten da. Han ligger og bruker litt med det Bjerkehagen. Grinten inn på av. Bak Hermansen og Frihøg, Mikael og Lennart Bjerkehagen i alternativt forestilling i Bjerkehagen. Lasper Herman spitt ut, og så gir han grinten fight om den, og da kommer Frihøg og spytter nesten gjennom. Nei, det gjør ikke. Han treffer Lasper Hermansen bort skikkelig. Og det gjør også Asbjørn. Solberg, svarer! Tar tilbake ledelse, Glenn Mikael Solberg! Og så blir du brei! Og så prøver du inn til, så kommer du også Bjerkehagen på grinden! Nå får Glenn Mikael!